Biskop Bernt, du har feiret Olsok I Trondheim I mange år mens du var administrator for stiftet. Nå du tilbake I Oslo, og det vi glade for. Takk. Hva betyr Olsok for deg? Først må jeg si om Trondheim at det var et stort privilegium å kunne lede feiringen, kanskje litt ubeskjedent, men lede feiringen der I alle de årene jeg gjorde det. Det var en stor inspirasjon og glede. Så følelsen at man kom Hellige Olav ganske nær. Ikke for å glemme Stiklestad og de messene vi hadde der. Fantastiske minner. Jeg jo konvertitt, så jeg vokste opp I den norske kirke, men heldigvis I menighet hvor Olsok ble markert. Så jeg har jo hatt en naturlig devosjon til Sankt Olav helt fra barndommen av. Vi hadde også lærere som var flinke til å formidle ham og ikke karikert ham. Og du gleder deg til å feire Olsok sammen med de troende her I Sankt Olav domkirke I Oslo. Ja, det gjør jeg. Kirken ble jo viet til Sankt Olav fra begynnelsen av, som den første katolske kirke I Norge efter reformasjonen. Og da sa Henrik Wergeland at den katolske kirke I Norge langt klokere enn den katolske kirke I Sverige, som da hadde dedisert sin første kirke til Sankt Eugenia, som ikke hadde noe med Sverige å gjøre for så vidt. Han hadde et poeng. Så bra. Jeg tror de troende her også gleder seg til å feire med deg. Ja. Jeg hadde alltid dårlig samvittighet for at jeg var borte fra Sankt Olav til Olsok. Men jeg skal gjøre alt jeg kan for å få god samvittighet I år og de kommende år. Så bra. Det godt å høre. I dag det cirka en måned til vi feirer Olsok, minnedagen for Olav den Helliges martyrdød. Og med meg har jeg Ketil Åsatun, menighetssekretær. Bispedømme og Sankt Olav menighet samarbeider om årets Olsok-feiring her I domkirken. Hva det som står på programmet, Ketil? I år har vi som vanlig et program på selve dagen. Og jeg synes at den gruppen som har jobbet med det har kommet frem til et fint og variert program. Vi starter litt utradisjonelt med en omvisning I bydel Gamle Oslo. Det var jo der middelalderens Oslo lå. Og vi har den dyktige Oslo-guiden Mari Lunde som skal gi en omvisning I historisk katolsk middelalder med hovedvekt da, på Olsok eller Olav den Hellige. Den starter klokken 12. Fremmøte I Ladegårdhaven ved Oslo Ladegård. Og så blir det en liten pause hvor man kan drikke litt hvis det varmt eller noe sånt. Og så blir det kanskje det som for mange dagens høydepunkt, pontifikalmesse I Sankt Olav domkirke med hovedcelebrant biskop Bernt Eidsvig, og det klokken 16. Rett etter pontifikalmessen så forflytter vi oss til menighetssalen som ligger så å si vegg I vegg med domkirken. Og der blir det årets Olsok-foredrag cirka klokken 17. Og det I år har vi vært veldig heldige å få førsteamanuensis ved Universitetsmuseet I Bergen. Arkeolog Alf Tore Hommedal til å holde årets Olsok-foredrag. Og hans tema Sankt Olav og Sankt Sunniva, en helgenkonge og en helgendronning. Etter foredraget blir det servering av mat, et godt måltid og mulighet for å slå en prat med gode bordfeller. Og så blir det en avslutning på hele dagen klokken 19 med høytidelig vesper i Sankt Olav domkirke. Og da det søstrene fra Katarina hjemme og brødrene fra Sankt Dominikus på Majorstuen som står for vesper. Og jeg synes det blir en fin linje denne dagen, fordi vi starter I Olavsklosteret med omvisningen som jeg snakket om, som var det første Olavsklosteret for dominikanerne I Oslo.
og den første Dominikanerkirken. Og så slutter vi med munker og nonner fra Dominikanerordenen i dagens Oslo. Mm. Dere inviterer til katolsk byvandring i middelalderbyen i Oslo. Mm. Du var nylig på en slik vandring. Kan du fortelle hva du syns om den? Det er jo et veldig spennende område i Oslo. Jeg tror jeg var der som barn med skole eller barnehave eller noe sånt, men jeg har nok ikke vært på omvisning i voksen alder. Og syns, altså det er jo et område som har blitt kalt Nordens Pompeii. Og det ga litt mening når jeg var der nå som voksen med en god guide. Fordi her var det jo også en by som ble forlatt av andre grunner enn Pompeii. Og mange av ruinene ligger i dagen, så man kan se hvordan kirker, klostre, kongeborger osv. ligger i forhold til hverandre. Men det som for meg kanskje var ekstra spennende, det var å få lov å besøke sakristiet i det som var Olavsklosteret. Det er den eneste bygningsdelen som står igjen fra middelalderens Oslo. Og det var jo et lykketreff at man bestemte seg for å beholde denne østfløyen i klosteret da man bygde en ny bispebolig på slutten av 1800-tallet. Og der er det også en veldig, altså det er vel et av de best bevarte klosteranlegg, riktignok som ruiner i Norge i dag, altså dette Olavsklosteret, som skriver seg fra 1239. Så det å gå inn i dag i denne nygotiske 1800-tallsbygningen og så gå ned noen trappetrinn og komme ned i dette som i dag er et kapell, men som den gang var et sakristi, det er som å foreta en liten tidsreise. Så jeg syns det var veldig spennende, og jeg regner med at Mari Lunde kommer til å legge vekt på akkurat dette stedet, siden det var viet til Olav den hellige. Både kloster og Olavskirken som lå der fra før av. Ja. Så spennende. Og hvordan kan man melde seg på en slik guidetur i Middelalderparken? Vi legger ut på våre internettsider, hjemmeside, Facebook, en lenke, slik at man kan registrere seg. Det er begrenset med antall plasser, billetter til omvisningen, slik at jeg vil anbefale folk å kjenne sin besøkelsestid og melde seg så raskt som mulig. Hvis man har problemer med internett, så kan man skrive til menighetskontoret eller ringe oss, så vil vi legge inn en manuell påmelding. Det som er litt interessant med denne omvisningen også, er jo at den koster 100 kroner, men beløpet og inntektene går uavkortet til Orgelfondet. Okay. Altså til innkjøp av nytt orgel her i St. Olav domkirke. Mm. Så flott. Så det er både en veldedighetsgjerning og man får lært masse historie og sett vakre ting. Faktisk. Er man med på omvisningen, så støtter man Orgelfondet, og man får en interessant start på Olsok-feiringen her i menigheten. Det høres kjempefint ut. Ja, da er det bare å telle ned dagene til Olsok, og så gleder vi oss til å se dere alle der.